52 uker. Et år har 365 dager. Et år. Et år. En måned har cirka 30 dager. En uke har 7 døgn. Et døgn har 24 timer. En time er 60 minutter. Et minutt er 60 sekunder. Et år, et år. Tida bare kommer og går. Et år, et år. Tida bare kommer og går. Et år.